Politikere. Byråkrati. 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 Politikere. Byråkrati. Foran TV-en på en vanlig mandagskveld, mens jeg lekte litt med tanken på å starte for meg selv. Hvis jeg kunne investere i en liten restaurant, ville sikkert livet gi meg både piker, vin og sang. Så med målet lyst og klart og energien satt i gir, gikk jeg oppgaven i møte, men jeg møtte kun papir. Det var skjemaer og søknader som vokste til en mur. Av de hundrevis jeg sendte kom de fleste i retur. Byråkrati. Byråkrati. Lass av dokumenter gikk jeg rundt fra sted til sted. For hvert spørsmål som skal svares har sin egen kommitté, som er full av menn som synes det er tryggest å si nei. De fleste la sin ære i å stoppe folk som meg. Og jeg søkte om bevilling for å slukke kundens tørst, men for sånt nå kan bli godkjent må du ha lokale først. Så jeg leide fire rom og jeg fikk snekret opp en bar. Det er 2 år siden nå, men jeg har ikke fått noe svar. Byråkrati. Politikere. Byråkrati. Byråkrati. Så en uke etter kom det inn en bygningskontrollør. Han sa dette ble ikke godkjent uten forskriftsmessig dør. Og den veggen du har satt opp må du rive i en fei, for du har ikke fått tillatelse, i hvert fall ikke av meg. Da han gikk ut tok jeg fatt på dagens innkommende brev, og det første var fra kemneren hvor en saksbehandler skrev: vi kan ikke finne forskuddsskatt fra deres hold betalt. Innfri kravet før i morgen, ellers tar vi pant i alt. Byråkrati. Byråkrati. Da jeg trodde alt var ferdig kom en uforutsett nei. For litt ut på åpningsdagen gikk betjeningen til streik. Måtte gi dem bedre lønn, og det var da budsjettet sprakk. Nå har kokken kjøpt seg BMW og jeg er like blakk. Og en dag fikk jeg et brev og jeg ble saklig informert. Det kvartalet hvor de leier har nå blitt ekspropriert. Deres drift bør hurtig flyttes til et bedre egnet sted. Denne gården vil bli revet neste mandag klokken 3. Ja, det her skal vi ha et nytt skattedirektorat. Så skulle du ha hørt på oss fra dørene. Det er vi som kan dette her, vi har noen betalt for å sitte i slike kommenter. Forretningsfolk. Jeg er tvunget til å innse at jeg lever i et land hvor nesten ingenting er mulig hvis du er en liten mann. Og politikerne enser ikke meg allikevel, så til valget tror jeg faktisk at jeg stemmer på meg selv. Ja, de ser på sånne folk som dem som driver og tror at de kan gjøre hva de vil. For god til han der Karl i Hagen som mener at det vanlige folk skal blåse inn. Hørte du, skjønner ikke noen ting, det er de som er folkevalgte som skal bestemme for deg. Må du skjønne det. Jeg tar han der Karl i Hagen og kjører han ut i fjorden og tappen ut. Han er ikke noen politiker. Politikere. Byråkrati. Stemmer på meg selv.